Hei, jeg heter Per. Jeg er Norges fiskeriminister. Sjømatnæringen er en utrolig viktig næring for Norge. Og tro meg, den vil bli enda viktigere i fremtiden. Og da er det dere som har ansvaret. Men tenk over det. Tenk hvor mange forskjellige interessante jobber som finnes innenfor sjømatnæringen. Innenfor havbruk, fiskeri, industri. Det er helt utrolig. Har du tenkt på hvor mange forskjellige yrkesgrupper som må til for å kunne spise sushi? Tenk på det. Svaret er mange. Veldig mange arbeidsgrupper og yrkesgrupper må til. Tenk bare på all teknologien, alle dataløsningene som finnes i dagens fiskebåter og på morgendagens oppdrettsanlegg. Det er helt utrolig. Hvis sjømatnæringen skal bli enda viktigere for Norge, så må vi utvikle oss. Og da har vi behov for nye løsninger. Og det er da Norge trenger akkurat deg. Denne høsten har jeg lagt ut et spennende oppdrag til akkurat deg. Jeg vil at du skal være oppfinner for sjømatnæringen. Over hele landet, i alle fylkene, så skal vi nå ha konkurranser. Jeg tror på ungdommen, og jeg tror ungdommen kan hjelpe næringen med å finne mange nye løsninger på noen av de utfordringene vi står overfor i dag. Men som vi skal løse. Jeg kan selvfølgelig ikke her og nå fortelle deg hvordan oppgaver det vil bli. Det vil da være å juks, og det gjør vi ikke. Men så mye kan jeg si. Det blir uhyggelig spennende, og det blir en morsom konkurranse. Og det blir selvfølgelig premie til det laget som vinner. Det blir først kåret en vinner fra først kvart fylke, som skal delta da i en stor nasjonal finale under sjømatdagene på Hell i Nord-Trøndelag, Stjørdal, neste år. Jeg gleder meg til å se dere, og jeg gleder meg til å se hva dere får til. Lykke til med oppgaven.